Brother! Badass! Kjører du fra Nydal-området? Min Nexus er så dårlig! Du gikk fort, Fitta. Jeg klarte ikke å holde følge. Å, fy faen, jeg skal til ballen! Og hvor er det han bak meg? Videre til Sverige! Den skyen der ser jo ikke helt innenfor ut. Adrian! En liten sånn der ordeit greie. Det er litt trafikk, fordi da så må man liksom roe ned litt. Det er ikke lett å drive på å prate og kjøre sånne svinger. På en gang kjenner jeg. Det så rutenøy, det ikke jeg, altså. Å, oh, fy til Skulle vel ditt, tror jeg? Er ikke cool. Holy s***, det der kunne gått skikkelig gærent. Oh, ok, la oss analysere hvor nærme dette faktisk var. Her kommer det med full fart. Det er ca. 60 km i timen. Ser kanskje ikke sånn ut, men linsa er litt sånn linsete. Med litt slow-mo. Kan se... Ah, freeze frame det der. Se på det der, da. Det kommer liksom ikke nærmere enn det, altså. Da må vi klikke en frame lenger, da. Ja, nei. Nei. Nei, nei. En centimeter lenger inn der, så hadde det vært kollisjon, ass. Bare freeze frame en gang til. Jeg bare la merke til posisjoneringen min her. Det ser litt sånn ut som jeg kunne vært i en sånn MC-gjeng, eller... Jeg så i hvert fall ganske kul ut, da. Kanskje potensielt et nytt profilbilde, hvem vet. Men så la jeg merke til håndposisjoneringen min, og den er jo alt annet enn kul. Det ser ut som jeg gjør alt annet enn å se kul ut. Jeg må seriøst ta noen tøffere bilder en eller annen dag, ass. Men... Nok prat, vi fortsetter videoen. Åh, har gått gikk bra med alle sammen. Der, det synes jeg er skummelt. Den der, der når du ikke kjenner veiene. Plutselig ikke noe skilt, ingenting. Og så bare... Skjer det der. Åh, balla mi! Den humpen der! Litt batteri. Da er vi klare. Det var pølsestopp nummer 3. Nå har jeg pølsebit imellom tennene, kjenner jeg. Det var sånn slitsom, irriterende ting å ha akkurat nå. Og så er bokseren langt opp i r***. Men ellers er det gøy, da. Jeg kjenner at mens vi ligger bak denne bilen der, så kan jeg virkelig kjenne hvor hardt den pølsebiten sitter mellom tennene. For nå kan jeg bruke hjernen min til å fokusere på det, fremfor å konsentrere meg om livet. Faen, vibrer det skikkelig når jeg bremser, ass. Hele sykkelen dirrer, liksom. Må være noe gærent. Grus på veien. Da får jeg en sånn sperre med en gang. Da lurer jeg litt på, hvor er det grus på veien, da? Enda en sånn, liten sånn avslappende pause. To biler foran. Dårlig oversikt. Det kuler vi litt. Eller har du andre planer nå, Adrian? Adrian er sint, det ser jeg på ham. Tenk så sint han er. Har vi fram? Og vi sier det går ned. Jeg tror den går litt inn i seg selv nå. Kjenner litt på sykkelen. Skal du ta den? Der kommer den. Det tørte ikke jeg. Den tar jeg. Alright.
det var en ett minuts pause. Jeg burde jo egentlig tatt utnyttet av den pausen her ved å pirke ut den pølseresten mellom tennene. Åh, vi er i Sverige. Der er vi i Sverige. Rått. Der fikk jeg den vepsen rett i visiret. Pause nummer 5. Ja. Ingen pølse. Eller er vi på 6 nå? Ja. Åh, ja. Vi drar den, ja. Jeg har med meg typ 5 GoPro-batterier, men de dabber jo hele tiden. Jeg føler kanskje må gå til innkjøp av nye batterier til GoPro-en, men nå er vi i hvert fall i Strømstad. Her kommer vi til bråkmakerne fra Norge til Sverige. Rolig by som Strømstad. Stille og rolig, alle kommer oss kommer i. Åh, fittig! De humpene bare gnager seg inn i din rebell. Så har det smell igjen i visiret, for at jeg har treffet, jeg tror jeg har telt riktig, jeg har treffet 3 humler, 2 vepser. Ha, Norby! Middag! Hvor er det, man? Åh, fy flate. Jeg er så kjørt, jeg, nå, ass. Nå blir det mat! Skyene der ser ikke helt hyggelig ut, da. Jeg lurer på, jeg etterpå, så prøver du sykkelen min, så kjenner du når du bremser med den. Bremsen min! Du prøver den her etterpå, og prøver å bremse. Jeg tar det på norsk nå, for jeg sa det på spansk i sted. Bare kjør sykkelen, og når du kjører i over 100-150, så brems litt med forbremsen, så kjenner du det selv. Har du quickshift opp og ned, eller? Ikke glemme meg bort, har du greit? Ja, takk for at du startet den. Slipper jeg å tenke på det. Ja, fy faen, dette var en liten sak, ja. Ja, sitter litt tøytere på den, ja. Suzuki! Woo! Dette var en virkelig liten Nimble-sykkel. Kjør forbi meg, Adrian. Test sykkelen min, så du får kjenne på bremsene på den. Jeg har kjent for det der med en gang. Ja. Men bye! Det var bedre nå. Det føles mer naturlig. At noe så lite... Hvis vi justerer på det, så er det bare den der. Den der runde sølvgreia. Opp. Lenger fremover. Til venstre. Der, den. Den justerer vi kjøpte med. Ok, ja. Den da? Nei.
Det sånn der. Det sånn jeg bare lar det skje. Det så mye lettere om jeg bare lar det skje. Lar det utspille seg. Så G-strengen bare rett opp. Åh, det her var en fin tur. Så nå er det på tide å sette skuta hjem. Jeg bare håper det været der ikke er slik det ser ut som, helt og slett. Og nå er det bare helt piano igjen. Fy faen, fin, fin avslutning på avslutninga. Begynte det faen meg å regne nå. Kanskje vi rekker å stikke av før hittet hardest. Jeg tror vi slo regnet. Hooray! Å fy faen, Lambo! Jeg burde skjønt at den skulle komme. Åh, for en dag. Så mange fete folk. Ja, det her var knalldag. Nå er det hjem. Dusje. Spise litt potetgull. Se en episode The Boys. Og slapp av. Ellers så blir det bare natta med en gang. Men med det, så vil jeg bare si tusen takk for at dere så på. Hvis dere kom så langt i videoen, så håper jeg dere alle får en fantastisk rykende rå. Ja. Vi holder enkelt, vi. Håper dere alle får en fin sommer. Så snakkes vi. Ha det bra!